Hei, og hjertelig velkommen hit til dagens Jesushilsen. Håper du har det bra, og at du opplever gode ting om dagene. Det jeg ønsker å dele med deg litt om her, er litt fra mitt eget hjerte og mitt eget liv. Og det er egentlig å snakke om det med avhengighet av Jesus. At jeg er fullstendig avhengig av Jesus. Jeg trenger Jesus til å fungere. Jeg trenger Jesus i hverdagen. Jeg må ha tid med Gud. Uten at jeg har tid med Gud, så fungerer jeg ikke. Ting bare stopper opp, og jeg kjenner at det er det som er kilden til styrke, og til kraft, og til glede, og til gjennombrudd, og til at man forteller ting. Det er egentlig det å være koblet på Jesus. La han betjene deg. La Jesus få lov til å fylle opp med sin ånd, med sin kraft og med sin nåde, sånn at du blir forvandlet av å være i Guds nærvær. Det å da være i Guds nærvær handler mye om å sette tid til Gud. At du begynner dagen med, Jesus, jeg vil ha mer tid med deg. Hva sier du til meg? Og så skriver du ned på hjernen på notater litt, hva han sier for noe. Så kan du ta deg tid på ettermiddagen og bare takke han for dagen. Og hvile i Guds nærvær, koble på den hellige ånd, bli fylt med den hellige ånd, bli døpt i den hellige ånd. Få den her åndsfylden i livet ditt, sånn at du er koblet på kilden. Og Jesus har sagt at den som er tørst, han skal komme til meg og drikke. Tenk det, det sa han. Så når vi er tørst, så skal vi komme til ham, så skal vi få lov å drikke av levende vann som han gir. Jesus er jo livets brød, og han er levende vann. Og vi skal få lov til å erfare levende vann når vi har Jesus på innsida. At det bare kommer ut av oss, det bare bobler ut, det bare bobler over med glede, med fred, med frihet. Så beskytt hjertet ditt. Ta vare på hjertet ditt. Sørg for at hjertet ditt har det bra. Bruk tid med Herren, sånn at du kjenner at hjertet ditt er koblet på Gud. Sånn at du er koblet på han, på Guds rike og på Guds trofasthet i hverdagen. Dagens tema er Guds tanker for deg og for meg. Hva er det Gud sier om oss? Hva tanker har han om oss? Når vi har valgt å gi Jesus til Herre i livet vårt, så følger han. Så er det klart at der er vi jo koblet på kilden, vi er koblet på Jesus. Og i Jeremia 29:11 så står det her at for jeg vet hvilke tanker jeg tenker om dere, sier Herren. Tanker til fred, og ikke til noe ondt. Jeg vil gi dere fremtid og håp. Så ut fra skriften her, så ser vi også det at Guds tanker for oss er god. Det er liksom det han har, han har tanker til fred. Gud har fredstanker for deg. Gud vil at du skal ha det bra i ditt hjerte, i din sjel, i din ånd. At du skal trives og kjenne bare at du er koblet på han. Og så ønsker Gud å gi deg fremtid og håp. Han kommer for å gi deg det gode. Fremtid og håp. Ondskap er ikke fra Gud. Gud, han er god. Og han er god alltid. Og med det at Gud alltid er god, så ønsker han å løfte deg opp. Han ønsker å gi deg kraft og favør. Og klart det står også i skriften at Gud han tok det den han elsker og sånt. Og Gud rettleder oss, han formaner oss, og så videre. Men i utgangspunktet så er han god hele tiden. Han gjør det beste for oss. Og Guds tanker for oss er godt. Og det står at Guds tanker for oss er liksom like mye eller mer som sandkorna på stranda. Og tenk hvor mye det er liksom. Det er helt vilt. Så tenk på alle de tankene han har for deg. Han har tenkt ut den eksakte dagen du skulle bli født. Han har tenkt ut når du skulle komme til jorda. Han har tenkt ut hva du skal gjøre for noe, hvilket land du skulle bo, hvilket land du skulle være i, hvor gammel du skulle bli, hvordan by du ble født i, hvem foreldrene dine var. Liksom, du er planlagt av Gud, du er ingen tilfeldighet. Og Guds tanker for deg er god hele tiden. Så når du begynner å tro på det han tenker på deg, og partner med det, så vil du se store ting i livet ditt, når du samarbeider med de tankene som Gud har for deg, og ikke de tankene som verden gir deg. Dagens bibelvers er Efeserne 2:8. Av nåde er dere frelst ved tro. Det er ikke deres eget verk, men Guds gave. Det at man er frelst, og så videre, når man er bidd det, det er liksom ikke en jobb man har gjort selv. Det er liksom ikke et eget strev, og så videre. Alt er gjort ferdig for oss, fordi Jesus døde for oss på korset, mens vi alle var syndere. Så døde han for oss. Han ble naglet til det korset, han ble pisket, han ble korsfestet, og han stod opp igjen fra de døde, han sa at det er fullbrakt. Så derfor, når vi tar imot Jesus som Herre og frelser i livet, så blir vi kalt for rettferdig, og så blir vi det Bibelen kaller for frelst. Og det å være frelst betyr å være berget, være reddet, ha tilgang til himmelen, beskyttelse fra Gud og så videre. Og det er en gave, det er ikke noe vi gjør oss fortjent til, men vi trenger å ta det imot i tro. Vi må omvende oss og si nei til verdens levemåte, til synd, til elendighet, få tilgivelse og si ja til Jesus, ja til korset, og velge å følge ham. Takk for at du så på denne episoden av dagens Jesushilsen. Jeg håper det har vært en oppmuntring for deg, at du kjenner at, oi,
at du får en lyst og lengsel i hjertet etter å søke Gud i hverdagen, og prioritere tid med han i Guds ord og i Bibelen. For det er da du vokser, det er når du selv har fellesskap med Gud, ved at du søker han og er koblet på Jesus. Det er ikke bare å høre på YouTube-videoer eller undervisning, men det at du selv tar initiativ til å søke Gud. Så jeg ønsker å be for deg. Så kjære himmelske far, jeg takker deg for de som ser på akkurat nå. Jeg ber deg skal styrke dem, fylle dem opp med håp, med kraft, med kjærlighet. La dem erfare hvor god du er, Jesus. Og la dem få lov å kjenne ditt nærvær i dag og i hverdagen. Møt Jesus med den hellige ånds kraft. La dem få lov å kjenne hvor god du er, Jesus. Fyll dem opp med håp, med kraft, med lengsel, med glede, med fred, med nåde, med frisk olje, med frimodighet og din kjærlighet, Jesus. Amen. Ha en kjempefin dag videre.